Men Loomis kommer og fyller på her hver mandag klokka 9, og da må den være tilbake her. Tirsdag klokka 12. Mandag klokka 9. Ja. Ja, jeg bærer den ikke. Nei, vi ordner det, vi. Hvor er Stian egentlig? Vi ordner det selv, ikke sant, DB? Ja, Sef. Hvis du bare drøp og flytter deg litt til siden. Så bare lemper du noe på ryggen min, så må tenke at du tar det som kjøleskap. Jeg lemper deg ikke over på ryggen din. Jo, jo, bare... Nei, det går ikke an å gjøre det den veien. Under. B. Det går ikke an å gjøre det den veien. Du må... Skal jeg ringe Stian, eller? Nei, jeg skal ikke ringe Stian. Yes, da! Den har jeg ventet litt lenger på. Yes, da er det siste innsatser. Skal dere ha noe som vinner noen penger, eller? Hei! Hva er maksbetten? Ja, det vet jeg faktisk ikke. Hva er maksbetten? Maksbetten? Hva med... 10.000 på 7. Er det ok? Ja, det er jævlig greit. Det er jævlig greit. Han vinner 350 000 kroner. Det går ikke. Hvorfor ikke? Jeg har ikke så mye penger. Du, slapp nå. Nei, nei, nei. Hva har sjansen for det? 2,7. 2,7%? Sjanse for at han vinner 350. 97% sjanse for at vi får 350 000. Nei, vi får 10 000, din idiot. Vi vinner bare 10 000. Det får vi. Vi kan hjelpe bankers. Nei, det er ikke bankers. Det er ikke sånn at det fungerer. Det er ikke sånn at det fungerer. Jeg har ikke 350 000 kroner å gi. Vi trenger ikke. Du skal få spille for hva du vil, du, Trond. Nydelig. 10 000. Ingen flere innsatser. Ja! Ja! Gratulerer! Gratulerer! Ok, det løser vi, sant? Vi er ferdig. Ben, Ben, for faen, slapp av. Ben, hva skal vi gjøre? Nei, nei, nei. Stemmer, eller? Ja, det var 97 mot 3, for faen, så kan vi slappe av alle sammen. Da gikk det bare å steppe stand. Ja, halla, alle sammen er kjempehyggelige. Hva er det du holder på med? Hæ? Det er 97 mot 3, for faen. Det Simonsen går med deg. Folkens, nå er det bare én ting å gjøre her. Det er at vi får låst dem av døra og stikker av, så noen må hjelpe meg ned med nøkkelen. Ja, jævlig bra idé. La oss gjøre det. Jævlig bra idé. Er du en idiot, eller? Kan folk holde kjeft i 3 jævla fucking sekunder, eller? Så jævla høyt av forbesen blir det. Det er så slett, ser du vel? Det er folk der som er farlig. Hvor har du vært den, da? Jeg blir så lei av knoll og tått her, så måtte jeg kjøre en tur. Hva faen, nesten ikke demper igjen her? Du har vært i Sverige, du. Nei, jeg har vært i Sverige, nei. Du har ikke vært i Danmark! Jeg har vært i Tyskland. Det er jo helt rått, da. Grattis, Amal. Dette er den største gevinsten vi har hatt til nå. Her er en flaske. Flaske på huset. Sånn er det. Sånn er det. Du bare går og tar ut penger hos B. Hei, Trond. Jeg skal hjelpe deg. Skal vi se. Det var 1000. Har du noe 500 her, kanskje? Vi kan starte med 500. Der, vet du. 500. 2. Nei, 1000. Pluss 1000 til. Ja, sorry, altså. Jeg må bare gjennom alt. Så det tar litt tid, altså. Okay. Håper du har litt tid. Fint for at det går litt fort, altså. Nei, faen, ta oss en liten applaus for Trond, folkens. Det betyr at det er gratis drikke hele jævla fucking kvelden. Å, gratis drikke.
Barn er åpen. Jeg vil se dere bruke penger. Vi skal kose oss som faen nå. Tusen. 20. Og 40 der også. 50. Her har vi også 20. Dripras. Ja, sykt bra. Går det ta litt tid her, eller? Ja, det her kommer til å ta litt tid, altså. Jeg sponsorer deg med 2000, ja. Vi sponsorer deg med 2000. Hva mener du? På huset. Hvis vi bare vil spille litt igjen. Mens vi venter litt. Nei, det tror jeg. Jeg prøver å skynde meg hjem, da. Så det. Sikker? Ja. 1500, 2000, ja. Skal vi se, 2000 der, 100 000, 1500, 2 her og Jeppe? 4 til sammen, da. Jeppe? Sa du 2000? Ja, du kan få på huset mens du veksler der borte. Det er på huset, liksom. Jeg ble litt til. Han blir litt til, da. Ja. Gratulerer! Jeppe. Kom igjen. Faen, vi må til Tyskland i morgen igjen, sier dette par. Hei, ja, faen. Trond, my man. Nå har du los, det ser jeg. Er det herlig følelse? Det er bra. Du kjenner det røsjer nå, ikke sant? Hæ? Bare hiv på mer. Hiv på mer. Det er 1,007,600. Kjenn på den. Ta på den. Herregud. Klokken er 8.46. Jeg må sove nå, ass. Ja, vi skal legge oss. Nei, klokka er 08.46! Ja, men hva er det? Slapp av da! Klokka er 08.46! Hva faen skjer? Minibanken! Å, fitte! Å, faen! Ok, greit, da må vi slappe av da! Hallo, slapp av! Jeg vet jo hvor det er! Vi kommer til fengsel nå, du skjønner det? Nei! Stopp, bil! Stopp, jeg må ut! Nei, hva snakker du om? Gi penger! Fuck! Hvor er det? Der var det! Sorry! Hei! Du kan kjøre forbi! Vi kan selvfølgelig kjøre forbi her, vi må forbi! Vi har dårlig tid, pass på den sykkerne! Jeeeen! Faen også! Ikke skrik! Forsiktig! Fuck! Hva er det du gjør? Hva er det du driver med? Jeppe! Hei! Kan jeg låne mobilen, eller?